Hei hei, og velkommen til Outland sin podcast, Outland mellom hyllene. Denne podcasten skal ta for seg alt mulig lesestoff og gi anbefalinger til deg som hører på. Jeg heter Amalie og jobber i Kirkegata-butikken i tillegg til nettbutikken, så har du sendt oss en mail så sjansen stor for at det meg som har svart deg. Men jeg sitter jo ikke her helt alene. Jeg sitter her sammen med Mia og Johanne. Hvem dere? Jeg heter Johanne, og jeg kategoriansvarlig for brettspill hos Outland. Og jeg jobber også i nettbutikken vår. Så hvis du ikke har fått svar av Amalie på e-post, så det veldig sannsynlig at det meg du har snakket med. Og du også min sjef. Yes. Jeg heter Mia. Jeg nordlending som har klart å forvirre meg ned til Oslo og blitt bokansvarlig. Jeg ikke sjefen til Amalie. Denne podcasten ment for at vi tre skal kunne anbefale lesestoff til dere der ute. Sånn vi har gjort det denne episoden, at jeg har gått rundt til diverse kunder og spurt om hva slags lesestoff de var på utkikk etter. Så skal vi gå gjennom det her i denne podcasten og gi anbefalinger til hver enkelt forespørsel. Men fremover vil vi gjerne at dere som hører på sender inn ønsker. Og det kan dere gjøre ved å sende inn en mail til nettbutikken at outland.no og sette emnet som podcast. Et eksempel kan være... Hei! Jeg vil gjerne ha en tegneserie som er som Romeo og Julie, men satt i en sci-fi-verden, og som tar for seg feminisme. Hilsen, Amalie. Og så blir det vår oppgave å finne noe som passer. Jeg håper på en hel haug av mailer fra dere. I og med at vi skal gi en del anbefalinger, tenker jeg at det hadde vært fint at dere som hørte på ble litt bedre kjent med oss tre. For de av dere som vil hoppe rett i hoveddelen, så skjønner jeg det veldig godt, og da er det bare å se tidsstempelet i oversikten over denne episoden. La oss snakke litt om lesevanene våre. Hvilke sjangre liker dere å lese best? Hovedsakelig fantasy. Egentlig alt innenfor fantasy. Men av og til så plukker jeg opp litt sci-fi, bare for å se hva som har kommet ut. Og jeg har ganske mange sci-fi-bøker jeg liker. Og horror. Mest fordi at jeg kan ikke se horror, for jeg livredd. Så jeg leser horror. Ja, smart. Jeg er veldig glad i fantasy, spesielt high fantasy og young adult fantasy. Men jeg liker å prøve forskjellige sjangre. Så jeg har en, hva kan man kalle det, en lek, hvor jeg sier to tall og finner en tilfeldig bok som står på den plassen i hylla, sånn at jeg får prøvd litt forskjellige sjangre. Jeg har funnet foreløpig ikke så mye kult, men jeg satser på at det blir bedre etter hvert. Ikke sant? Jeg leser for det meste fantasy, eller bøker som sånn contemporary, som bare sånn slice of life. Og så prøver jeg å komme meg inn i mer sci-fi. Jeg har vært litt skeptisk i det siste, men jeg har funnet mye bra nå i senere tid, heldigvis. Neste spørsmål hva leser dere nå? Og da hopper jeg bare rett inn i det, og sier at jeg leser bok nummer 2 in The Memoirs of Lady Trent, og boka heter The Tropic Serpent av Marie Brennan, som handler om en dame som bare elsker drager. Dette bok 2, så jeg kan ikke si så forferdelig mye, men hun en dame som elsker drager, og som drar på eventyr for å finne drager. Den er satt i litt sånn renessansetiden, så det jo litt sett ned på at hun har i det hele tatt en hobby, men også at hun drar på eventyr. Men den er veldig fin. Og så driver jeg også og leser, jeg elsker tegneserien Saga, så jeg leser den på nytt nå. I håp om at det siste volumet skal komme ut, men gudene vet når det Never. Exactly. Akkurat nå så leser jeg debutboka til Everina Maxwell. Det heter Winter's Orbit, og det er en veldig soleklar science fiction young adult. Den kan minne litt om Red, White and Royal Blue. Hvor vi følger to gutter i hver sitt hus da, sånn stort hus. Han ene er en prins, han andre en count. Og de to må gifte seg med hverandre for å bevare freden i huset, eller i mellom husene da. Det går jo noenlunde bra. De har begge grunner til at de ikke vil. Men de er liksom fulgt av det her med at de må. Så langt. Den er ganske rolig og fin. Men jeg venter på liksom sånne store
space battles. Soon, ikke sant? Av tegneserier så er det akkurat lest Mercy av Mirka Andolfo, som er helt sjuk. Det er horror, litt sånn Lovecraftian horror, med planteparasitter som har satt seg i folk, og som possesser de, på en måte, som gjør at de får noen vampyrlignende tendenser, og går opp spisende folk og sånt. Og bare, den er utrolig vakkert illustrert. Så fantastisk. 10 av 10, burde leses. Må leses. Veldig kul må leses. Yes. Og av manga, så har jeg akkurat lest Haru's Curse. Jeg skal snakke mer om den senere. Ikke sant, Johanne, hva med deg? Jeg liker å lese flere forskjellige bøker på en gang. Må ha en bok til hvert sted og hvert formål. Noe av det jeg leser nå er Goodbye to Berlin, en klassiker av, jeg tror han heter Isherwood, som egentlig handler om hans tid i Berlin før krigen. Jeg er overrasket over hvor grei og lettlest den er. Ikke sånn, når jeg tenker klassikere, så tenker jeg litt sånn tung. Men denne var veldig, den er bra og lett. Er det den som har inspirert Cabaret? Yes, det er det. Og det er tydelig. Jeg er veldig glad i Cabaret, så det var derfor jeg begynte å lese den. Og det er tydelig inspirert av den boka. Jeg leser også Relentless av Karen Lynch, som er en sånn YA-fantasy satt i nåtid. Det handler om en jente, jeg tror hun er 16 eller noe, som har... av en eller annen grunn så har hun helbredende krefter, men hun vet ikke helt hvorfor. Og så er det vampyrer og varulver og andre mystiske skapninger. Jeg liker blant annet at de har introdusert troll, som jeg føler ikke er så vanlig i young adult fantasy, da. Nei. Det er ikke noe hot love interest der. Som er et troll? Liksom ikke i trollen, nei. Nei, ikke i trollen. Men det er opp til flere andre karakterer som har blitt skrevet som veldig, veldig hotte. Så der skjer det nok noe etter hvert. Forløpig vet jeg ikke helt hva jeg synes, så vi får ta det neste gang når jeg kommer til lenger. Jeg er spent på å høre oppdateringen. Jeg leser også en av mine favorittmanga-serier, Urusei Yatsura. Den er fra 70- eller 80-tallet, tror jeg, men den blir gitt ut på nytt nå. Nå har volum 9 kommet ut på engelsk, og den serien er bare så bra. Det handler om en alien i tigerbikini, som bestemmer seg for at hun skal gifte seg med en gutt i Japan. Han er veldig glad i damer, og da blir det litt sånn drama. Det er en humor-manga. Utrolig morsom. Av den veldig populære Rurika Takashi. Yes. Kjent for Ranma og Inuyasha og sånn. Vi kan jo avslutte hele denne Get to Know Us-runden med hva favorittbok, tegnserie eller mangaen deres er. Jeg kaster meg bare litt sånn ut i det. Mine favorittbøker utenfor sånn Harry Potter, Percy Jackson, alle de der, som jeg bare er sånn glad i fordi jeg leste de da jeg var yngre, så er det Scythe av Neil Schusterman og House in the Cerulean Sea av T.J. Klune. Scythe handler om at mennesker har overvunnet døden, så for å opprettholde dødstall, for at verden ikke skulle gå under, så utnevner de noe som heter Scythe, som driver med lovlig drap, for da, som sagt, å opprettholde dødstallene, og så følger man to stykker som er sånne læregutter, da, eller læremennesker, for det er en gutt og en jente. Og så er det House in the Cerulean Sea, som bare er sånn hjertevarm og god, som handler om en mann som inspiserer barnehjem for magiske barn, og så gjør han jobben sin, han lever et veldig sånn kjedelig A4-liv, og så blir han sendt på et oppdrag, fordi han gjør jobben sin veldig bra. Et litt sånn mystisk oppdrag, som har mye rundt seg, men den er veldig fin, og veldig sånn, den er god å lese i disse tider. Ja, jeg elsker den. Ja. Den er så fin. Den, ja. Jeg har jo, det er litt vanskelig å si hva favorittboka er, for det endrer seg veldig ofte. Eller favorittlesestoff da, men
en forfatter jeg går tilbake til veldig ofte, er Michael J. Sullivan. Han er fantastisk god på å skrive. Han har skrevet, en av serien hans heter Rhaera Chronicles, hvor vi følger to personer som er tyver, og som gjør det tyver gjør. De havner veldig ofte i sånn vanskelige situasjoner. De blir ofte framet for å ha gjort litt større ting, og må komme seg ut av det. Det som er bra med serien er karakterene. Du følger Royce, som er en dark, broody rogue-type, og Hadrian, som er en veldig optimistisk knight. Og disse to personlighetene clasher veldig, og det skaper utrolig morsomme situasjoner. Så det er low fantasy, nesten ingen magic, men veldig mye sånn fighting og humor. Det er en av mine absolutt favoritt manga. Oh my god. Det er Blade of the Immortal. Jeg leste det når det kom ut på norsk på sånn 2000-tallet. Oh my goodness. Og nå har de har sluppet det på nytt igjen i sånne veldig kule omnibusser. Og det er bare dark. Det handler om en mann som ikke kan dø. Og han vil dø, så han går rundt og på en måte slakte 100 onde menn, fordi at i sin tid så slakta han veldig mange gode menn, og han vil på en måte gjøre opp for det. Så det kommer en jente som heter Rin, og sier at hun vil avenge faren sin, og da er han sånn, ok, sure. I'll fix it. Og det er fantastisk illustrert manga. Veldig spennende. Som Mia sier, så synes jeg det er litt vanskelig å bestemme favoritt lesestoff, eller favorittbok. Det er så mye bra, og det endrer seg hele tiden. Men av bøker så er det kanskje, jeg er veldig glad i en bok som heter The Shadow of What Was Lost av Islington. Det er en trilogi, en litt sånn oppvekst high fantasy fortelling, hvor du følger tre venner på en magiskole, og så er du ute på eventyr og redder verden, og bare en veldig sånn klassisk fantasy setting. Men den er veldig kul og veldig godt skrevet. Den er ganske lett i språket uten at det føles dumt eller for lett. Og han er utrolig god på frempek. Den serien har med tidsreise, som jeg selv ikke har lest så mye av i high fantasy i hvert fall. Og han har tidsreise på en veldig kul måte, som gjør disse frempekene utrolig bra. Så det er en kul bok. Av manga så er jeg veldig glad i Rumiko Takahashi, som vi nevnte i sted. Jeg tror kanskje favorittserien min er den Urusei Tsura, med hun i tigerbikini. Andre plass. Jeg tror kanskje det må også være fra henne, og det er nok Maisen i Koku, tror jeg. Det er en slice of life-manga, som følger en gutt, han er student, som flytter inn på sånn, jeg vet ikke hva det heter. Vi som er kollektiv, bare i husform? Ja, et sånn et leilighetshus. Sorority house, liksom. På en måte, det blir litt det. Og han har jo en veldig vakker, koselig, hyggelig sånn landlady. Så hun er egentlig bare søt og morsom og romantisk. Og en veldig god følelse av den, koselig å lese. På tegneseriefronten er jeg kanskje mer på manga enn jeg er på tegneserier. Men en av mine favoritttegneserier er faktisk Archie. Jeg er veldig glad i Archie. Jeg leste mye av det da jeg var liten, den gamle Archie som var da. Jeg har også lest både Archie og Jughead, det nye som har kommet. Og jeg synes det er veldig morsomt. Jeg tror jeg alle ble litt overrasket nå. Ja, men jeg er litt yngre enn dere, så det eneste jeg tenker på nå er Riverdale. Og det er for sånn...
Because that shit ain't good. Jeg så på Riverdale, jeg synes de første to første sesongene. Første sesongen er bra. Ja. Og så bare... Ja, så gikk det ikke bra I det hele tatt. Men gamle Archie jo ikke som Riverdale. Nei, ok. For det alltid ser på meg. Sånn, leser du det? Så gamle Archie mer... Det handler bare om en gutt på en skole og hans liv. Ikke sant? Ja. Slice of life. Ja, så det ikke så mye drap og... Svært lite drap. Litt sånn kulter og sånt. Jeg tror de har på noen sånn kultgreier I den nyeste sesongen, kanskje? Vet ikke? Ja, jeg tror de begynte med det når de begynte med den... For det med han fra One Tree Hill, ikke sant? Rip-offen. Når de med Griffins and Gargoyles. Ja. Det Dungeons and Dragons. Ja, noen kulter og noen... Ja. Ikke sant. Med det så tenker jeg at vi går inn I hoveddelen og åpner... Outland mellom hyllene på den ordentlige måten ved å si, eller ved å starte med ønske nummer 1. Jeg har lest meg lei på politiske intriger, typ Game of Thrones, og skeptisk til sci-fi, så vil helst ha voksen fantasy. Hva anbefaler du? Det jeg alltid sier når folk kommer til meg og sier jeg skeptisk til fantasy, at Ok, men da burde du lese sci-fi. Sorry. Du skeptisk til sci-fi, du burde lese sci-fi. Come on. Så hadde jeg stått I butikken nå, så hadde jeg sagt du burde lese Long Way to Small Angry Planet av Rebecca Chambers. Det sci-fi. Skikkelig low. Nesten litt mer på fantasy enn det sci-fi. De et spaceship, ja. Men... Det fokuseres mer på karakterene I, og forholdet mellom dem, og ja, de utfører en jobb. De nesten litt sånn smugler-aktig. Men den bare koselig. Alle bøkene hun skriver bare skikkelig sånn, you feel it in the heartstrings. We love that. Ja, right. Nå skal jeg være litt vågal. Oh, wow. Og anbefale en manga. Mhm. Det Delicious in Dungeon, som en humormanga. Den satt I sånn klassisk fantasy. Det som å spille World of Warcraft eller noe sånt. Du liksom en gruppe som går inn I en hule, eller går inn I en dungeon da. De nede I denne dungeonen, og så kommer de til siste boss, og så blir hun ene spist. Så de blir kastet ut igjen, og sånn, å nei, vi må redde henne, men vi rekker ikke skaffe utstyr og mat, vi har ikke noen penger, så vi må bare go for it, og løpe inn på nytt. Men de må jo spise, så de lager mat av alle monsterne de dreper nede I dungeonen, og det det basically oppskriftbeskrivelser. Alle rettene har sånn næringsinnhold, fakta og sånn, det veldig morsomt. Ikke sant? Jeg går til bøkene, og så vil jeg anbefale Kings of the Wild av Nicholas Eames. Eames. Denne anbefaler jeg alltid, og da når jeg anbefaler den, så sier jeg at dette Game of Thrones uten politikk. For det handler om, liksom, dette handler om eldre menn som var en sånn bande da de var yngre, og de var liksom bryktet over hele landet, de var kjempekjente, og så ble de eldre, de fikk familie, de separerte seg, hele den pakka der, og så skjer det noe som gjør at de må samle seg på nytt, og redde datteren til den ene som I denne banden, og den har sånn Game of Thrones vibes, både I måten den skrevet på, men også I liksom karakterene da, det jeg så for meg var basically bare kaste til Game of Thrones når jeg leste boka. Men den veldig fin, og den var så langt fra politisk som du kanskje får det. Ønsker nummer 2. Nå har jeg snart levd gjennom en pandemi. Har dere noe som gjør at jeg kan føle meg litt mer forberedt neste gang dette skjer? Og der har jeg det perfekte svaret. Station 11 av Emily St. John Mandel. Pandemien som foregår der litt hakket mer dødelig, så hvis du får det, så dør du, og det liksom, that's how it is. Men der det sånn, men måten, eller hvordan ting skjer der, fra hvordan man kan se at pandemien liksom kommer din vei ved å se det på nyheten og hele den pakka der, så skummelt likt hva som skjedde både her I Norge, men I verden, da vi fikk korona
da vi fikk korona. Hvordan folk løper til butikkene, hvordan folk gjemmer seg, hvordan folk blir bare låst inne. Den tar for seg hva som skjer med handicappede folk. Den tok for seg mange forskjellige historier. Det er på en måte ikke én hovedrolle, men det er masse forskjellige. Og hvis du liker Shakespeare, så er det faktisk en, den følger en teatertrupp som driver med Shakespeare under pandemien, da, og reiser fra forskjellige steder. Men for min egen del, som er liksom... Det jeg synes var det perfekte med denne boka, var at den tok for seg liksom 10 år senere, og hva som hadde skjedd da. Og da hadde, altså, da hadde begynt kulter, folk hadde startet eget nesten sånn stammer. Altså det var kjempespennende, og hvordan liksom samfunnet ble totalt annerledes, fordi, på hvordan de håndterte ting da. Så den er helt fantastisk, og man blir litt sånn, jeg skal overleve dette. Man får litt den viben når man leser denne boka. Og så har jeg lyst til å anbefale en bok som jeg ikke kan så veldig mye om. Jeg har bare sett et par episoder av den TV-showet som akkurat kom ut, og det er The Stand av Stephen King, som også er pandemirelatert, men jeg vet ikke så veldig mye mer om den. Du har den perfekte boka, jeg har den perfekte boka. Oh. Det heter I tilfelle dommedag. Det er bokstavlig talt en håndbok på hvordan du skal overleve dommedag. Det er oppriktig sånn «This is what you do». Nesten litt sånn doomsday prepper-aktig. Ikke sant? Men skrevet på en veldig humoristisk måte. Det er en treat å lese. Og det er på norsk. Hey. Så det er ganske kult. En annen bok. Kanskje ikke så mye det å være forberedt, men det å cope med pandemien. Det heter A Song for a New Day av Pinsker. Mm. Og det, forfatteren var på en måte forut sin tid, i og med at hun nesten predikta denne pandemien før den kom. Så boka handler veldig mye om en sykdom som kom, ble ikke tatt så alvorlig, plutselig ble den veldig seriøs, folk begynte å dø, hele pakka. Men det handler egentlig mest om det med at folk ble stengt inne, folk fikk ikke lov å gå ut, og musikk ble på en måte the release. Folk begynte å gå på hemmelige konserter og sånne type ting, og ja, de brukte liksom bare musikken til å keep it going. Vet du hva? Nå jeg er blank. Jeg har ingenting på denne, jeg beklager. Det går fint, men jeg føler dere hadde to hver, og dere hadde hver deres perfekte bok, så jeg bare står over denne. Du har ikke noe perfekt bok, kanskje? Ikke denne gangen. Nei. Det kanskje etterpå. Supert. Ønske nummer 3. Datteren min elsker å lese. Hun er 10 og er ikke så stødig på engelsk. Har dere noe på norsk? Hun er veldig glad i fantasy og har lest Harry Potter og Percy Jackson. Mia. Oh boy, do I. den er ikke kommet ut ennå. Den er like rundt hjørnet. Mhm. Jeg har fått lese eksemplar på den og lest den right this moment, og jeg elsker den. Den heter Fremmedstedets reisebyrå. Den er huge i Storbritannia. Den har solgt 100,000 eksemplarer allerede, og den har nesten ikke vært ute. Oversatt til 12 forskjellige språk. It's big. Kan lett anbefales hvis man har lest Harry Potter, Nevermore og Townsend typ. Og det handler bare om et reisebyrå som tilbyr litt uvanlige reiser. De har en vegg full av kofferter, og de åpner kofferten, og så reiser du til en annen verden. Så vi følger henne Flick, som egentlig heter Felicia, som forviller seg inn i dette reisebyrået, og det viser seg til at hun kan se magi, som da gjør hun hva skal jeg si, capable til å være ansatt der. Og han som er sjef for reisebyrået tar hun med, han ansetter hun og tar hun med på reisa, og etter hvert så blir det på en måte litt sånn missing persons historie. Den er utrolig spennende, veldig godt oversatt, og passer veldig godt i den alderen. Ja. Det finnes jo sykt mye kult
på norsk der ute. Men jeg tenker at når man først har begynt å lese, så hvorfor ikke bruke det til å bli bedre i engelsk, rett og slett. Og ingenting er bedre enn å lese tegneserier og manga for å lære seg et nytt språk. For da har du jo mye bilder man kan koble til og sånn. Så jeg vil anbefale igjen av Rumiko Takahashi. Nå ble det veldig mye av samme forfatter her. Men hun har skrevet en serie som heter Inuyasha, som handler om en jente som faller ned i en brønn og havner i Japan i gamle dager. Og der møter hun en halvdemon som heter Inuyasha. Den er, noe av det som er kult med den er at hovedpersonen er en veldig bra skrevet karakter. Hun er en veldig kul kvinnelig hovedrolle. Og de drar da på rundt omkring i denne verden. Og de viser veldig mye mytiske vesener og sånn da, fra japansk kultur, som er veldig kult, som man kanskje ikke har sett så mye i andre vestlige bøker og tegneserier, da. Så den er veldig interessant. Og så klart, tegneserier er en bra måte å lære seg engelsk på. Ja, jeg tenkte med en gang på Spøkelsesbyen av V.E. Schwab, som er, handler om en jente som havnet i en ulykke hvor hun holdt på å dø, men så ble hun reddet av et spøkelse. Og så endte det opp med at hun ble en form for portal for, hun kan i hvert fall se og hjelpe folk som ikke har helt klart å komme seg fra liksom, den levendes verden til de dødes verden. Og i tillegg så er foreldrene hennes spøkelsesjegere, eller de i hvert fall utforsker steder med spøkelser, så hun drar rundt om i verden i løpet av hele serien og ser spøkelser. Den er litt skummel, så for min egen del så leste jeg den for fetteren min, men det går helt fint an å lese den selv, men den er litt skummel. Barn burde bli skremt. Ok. Utdyp. Når Jessica Townsend, hun som skriver Nevermore, var her og signerte for noen år tilbake, så var det en av de tingene hun sa, var at barn burde bli skremt. Mm. I, og, liksom, i et safe miljø, så klart. Mm. Mens det her med, du har sånn som Neil Gaiman, som skriver Coraline og sånt, det er bøker som til og med kan skremme meg. Åja. Oh, men det er litt healthy. Du skal så klart ikke skremme vannet av unga, men det er kanskje litt greit å bygge det opp. Mm. Og det er så utrolig mange bra barnebøker der ute, som er litt på den mørke siden, ja, men som er kjempespennende. Apropos det, så tenkte jeg på en norsk bok, bokserie av Sigbjørn Mostu som heter Alvetegnet, som jeg er så fornøyd med at vi selger, fordi den leste jeg da jeg var ganske ung. Jeg lurer på om jeg var 10 år selv da jeg leste den. Det handler om en gutt som heter Espen. Det er sommerferie, og Espen drar til familiegården, hvor bestefaren hans har begynt å bli senil, og det er ikke helt sånn som det pleide å være. Men så plutselig så havner han på den andre siden av en form for magisk portal, hvor han kan se alt av liksom nisser, altså sånn de gode gamle norske sangene, sånn nisser, nøkken, jeg håper å si hufsa, men det er ikke riktig, hulra, masse sånne ting, og så handler det om, den tar for seg litt sånn, hvordan vi bare hugger ned trær, uten å tenke på hva de trærne kanskje har sett. Altså alt på den andre siden av den portalen har et liv, så, og det er veldig spennende, og veldig sånn, den gjør alt mer magisk når du, etter at du har lest den, så blir du sånn, shit, å gå i skogen er ikke bare å gå i skogen lenger. Så den er kjempefin. Og så vil jeg gjerne anbefale Greta og kjempene, som jeg kjøpte til julegave til niesen og fetteren min, som de likte veldig godt. Det er jo Greta Thunberg som er jo hovedrollen, og så er det vel, jeg vet ikke så mye om den egentlig, jeg bare synes den var søt, men sånn jeg har sett for meg, så handler, er det liksom Greta Thunbergs kamp satt i en litt mer barnevennlig ish. Ja. Jeg ser for meg at den blir litt sånn som Hilda. Ja, ja. Hilda og Hilda og trollen eller sånn. Ja, noe sånt. Ja. Ja, som er sånn, det er fantasy, men vi som voksne klarer å se hva det egentlig handler om, og så er det en fin historie for barn, men også en inspirerende historie for barn, og en viktig historie for barn. Så det vil jeg gjerne anbefale. Videre til ønske nummer 4.
Jeg har lyst til å lese mer manga, men jeg vet ikke hvor jeg skal begynne. Jeg har lest Death Note og sett Attack on Titan animeen, men vet ikke hvor jeg skal gå herfra. Det er mye bra manga der ute. Jeg føler jeg bare anbefaler manga denne gangen. Det var bra, det. Jeg ville kanskje prøvd... Beklager. Jeg ville kanskje prøvd Mitt Helteakademia. My Hero Academia på engelsk. Den er både på norsk og på engelsk. Den handler om en verden hvor nesten alle har fått superkrefter. Og så handler det da om den ene gutten som ikke har superkrefter, og hans eneste ønske er å bli en superhelt. Det er ikke så veldig lett når man er en av de få i hele verden som ikke kan noe spesielt. Noe av det som er litt kult med den, synes jeg, er at den bruker vestlige superhelter i en japansk setting, som jeg ikke har vært borte i tidligere, og det var veldig kult. Den er også... Den funker egentlig uansett hvor gammel man er. Ja, veldig bra. Veldig bra manga. Jeg har lyst til å anbefale Blue Exorcist, som handler om et sett med adopterte tvillinger, som har blitt adoptert av en prest. Manga-serien tar for seg religion, for religion blir brukt for å kjempe mot demoner, og demonene er overalt i denne serien. Og så blir disse tvillingene begge to sendt til en skole for å bli demondrepere, men den ene tvillingen er allerede en lærer der, og den andre blir studenten hans, så det skaper jo bare en rar dynamikk til å begynne med. Men så finner de også ut at den ene tvillingen, han som blir studenten, han er en demon! Dun, dun, dun. Og det skaper jo altså bare drama ensues, for han må jo holde dette skjult for alle de andre demondreperne som er i klassen hans, i tillegg til at han er sånn, skal jeg sitte i broren min, skal jeg ikke sitte i broren min, it's a whole thing. Veldig spennende, veldig morsom. Hvis man vil gå litt sånn darker, så kan jeg jo si den som jeg begynte med aller først, som var Girl from the Other Side. Ja, den, jeg er egentlig ikke sånn som bryr meg om hvordan ting er tegnet, jeg bare er der for historien, men tegningen der er helt fantastiske, og den er litt sånn, det skjer ikke så forferdelig mye. Men den er liksom litt mystisk, i hvert fall ikke de første volumene, og så bygger det seg på. Men den er litt mystisk, den er mørk, den er litt trist, og den er sånn sår, sånn i hjertet. Men den også handler om sånn found family, og at ikke alle er monstre, selv om de kanskje ser ut som monster. Det er egentlig mine anbefalinger. Jeg har mange anbefalinger, hvis dere har tid. Girl, come give it. Okay, ja. Først og fremst, Full Metal Alchemist. Alle burde lese den, slash se den. It's great. Er den bedre, eller... Fordi det er Full Metal Alchemist, og så er det Full Metal Alchemist Brotherhood. Okay. For jeg har sett Brotherhood, og den synes jeg var helt fantastisk. Se den hvis du ikke har sett den. Men ja, hva er forskjellen? Forskjellen på Full Metal Alchemist og Full Metal Alchemist Brotherhood, da animen, ikke manga, er at... Full Metal Alchemist ble laget før mangaen var ferdig. Ja. Så det endte opp med at vi måtte rewrite litt ting på slutten. Ta litt Game of Thrones. Vi måtte ta litt Game of Thrones på slutten. Slutten ble litt weird. mens Full Metal Alchemist Brotherhood er da den nye serien It's the same thing. Ja. Men nå har den bare gjort riktig. Ja, den faktiske storyen da. Ah, ok. Så du kan se begge. Ja. De inneholder liksom det samme. Ja. Bortsett fra på slutten. Ok. Den er great. Okay. Det handler om to brødre som veldig tidlig møster mora si, og det de gjør da er at de vil prøve å bringe henne tilbake med alkemi. Og det går ikke helt etter plan, så det ender opp med at eldstebroren møster armen og foten sin, og den yngste møster kroppen sin. Og det de gjør da i denne serien er at de må reise rundt for å finne The Philosopher's Stone, for å da bringe tilbake kroppen til lillebroren og arm og foten til den eldste. Den er super dark. Passer perfekt hvis man liker, ja, sånn som Attack on Titan og Death Note. Men den har også veldig sånn veldig koselig øyeblikk. Så veldig fin. Mm. Det er også Promised Neverland. Oh my goodness. It's great. Handler om et barnehjem med masse kids. Og når ungene fyller så
gammel. Jeg tror det er sånn 10? Nei. Kanskje litt eldre. Uansett. Så ferdig av gårde til sitt nye hjem. Tror de. Mm. Så det ender opp med at de tre ungene som er hovedpersonene da, de følger etter en jenta når hun blir sendt av gårde, for hun glemte bamsen sin. Og da finner de ut the terrible truth, som er hvorfor disse ungene blir sendt av gårde, hvorfor disse ungene er i barnehjemmet. Og så blir det bare en fight for survival derfra. Oh. Og så super dark, men den blir bare bedre og bedre. Det er så rart, for den ser så søt ut. Ja, I know. Den ser veldig koselig og charmerende ut, men så er det rart om den er super dark. Jeg ble veldig overrasket første gang jeg leste den, for jeg tenkte også sånn, ah, dette er en shonen, dette er en Naruto, One Piece, her er det kid som skal bli strong. Og så bare, ja. No. Ja. Så ja, that's great. Hvis man vil branche ut, og heller kanskje prøve noe litt annerledes. Hori Mia, det er en slice of life humor-romanseserie, som er laget i sånn panelformat, så ikke fullt og helt en sånn vanlig tegneserie. Du leser det som, hva skal jeg si, litt mer som en webcomic, hvis jeg gjør mening. Uansett. Det gjør sikkert det for de som vet litt hva det er. Litt som avisestriper. Ja, ja, bare ovenfra og ned. Ja, ikke sant, ikke sant, ikke sant. Det handler om en gutt og en jente, som de er to veldig forskjellige verdener. Han er quiet, sånt. Hun er superpopulær, optimistisk, veldig glad. Men på fritiden, når de ikke er på skolen, så er hun hardt arbeidende, så hun tar vare på broren sin. Hun har aldri tid til å gjøre noe sosialt. Men han har piercings, tatueringer, han er egentlig en skikkelig wild kid. Bad boy. Og de finner da sammen, og liksom klarer å, ja, de kan dele the secret med hverandre. Og det er jo faktisk at de etter hvert begynner å date, og det er skikkelig fint og veldig søtt. Det minner meg om, åh, hva er det den heter? Det var du som anbefalte den til meg, Jonne. Det er den med de to nerdene som, hva den heter? Votakoi. Ja. Heter den. Vil du fortelle om den? Nei. Det er en utrolig fin manga. Jeg vet ikke om jeg ville gått rett fra Death Note og Attack on Titan til Votakoi. Men det er vel sånn, hvis du vil prøve noe helt nytt. Noe helt annet. Det er en slice of life som handler om to nerder i Japan. De er otaku, som egentlig bare er en nerd. Du liker manga, anime, dataspill, sånn type ting. Det er vel ikke alltid så greit. Og så er det da disse to nerdene som begynner å date, og så følger man dem og deres, ja. Ja, hvordan det går da. Det er vel verdt å nevne at de er voksen. Ja. Dette er business people. Du kan ikke være en otaku når du jobber i den company. Det er sett liksom litt ned på å være nerdy. Ja. Ja. Men den er søt. Så hvis den er veldig charmerende. Hvis man vil ha noe koselig, så kan man teste Votakoi. Og animeen er på Amazon Prime. Den er også veldig søt. Yes, den er veldig fin. Ønske nummer 5. Jeg er så lei av bøker med trekantdrama og idiotiske misforståelser. Har dere noe som vil gjøre at jeg ikke har lyst til å rive ut håret mitt av idioti? Jeg har en! Nei. Ja? Jeg har en! Det er ikke så lett å finne. I hvert fall jeg som leser veldig mye young adult-bøker, som er kjent for kjærlighetsdrama og egentlig bare generelt drama. Yes. Men A Natural History of Dragons, ja, av Marie Brennan. Den første boka i serien som Amalie snakket om i sted, den bare er så utrolig fin. Det handler da om denne dama som vil bli forsker. Og hun må jo finne seg en ektemann. Er ikke døs? Og det eneste hun egentlig ønsker seg i denne ektemannen er at han er villig til å låne henne biblioteket. Det er veldig vakkert. Ja. Og
dette forholdet, det bare hele tiden mens jeg leste denne boka, så jeg var så glad på hennes vegne. Jeg gikk liksom rundt og smilte bare fordi det var så koselig og sånn, det var så varmt på innsiden, fordi det var, altså, det kjærlighetsforholdet var så utrolig vakkert. Og det som var litt kult egentlig, var at det ikke skrevet på sånn klissete, romantisk måte. Det har sett litt sånn, nesten litt vitenskapelig på det. Men selv om det var litt, ja, ikke mushy-mushy, så var det fortsatt veldig sånn koselig og bra. Enig. Oh boy. Vel, jeg leser ikke så veldig mye Young Adult, og jeg synes også det er veldig vanskelig. Men det er en tegneserie som er så gøy. Den blir faktisk gjort om til Netflix live-action-serie. Den heter Heartstopper. Ja! Ja! Det er bare straightforward, super cute. Ja. Du har liksom to guttene som fall in love, og de er sånn, hva, 15? Og de er klare for å bare tilbringe resten av livet med hverandre. Ja. Kan hende at etter hvert så vil det komme konflikt. Per i dag, nothing. Og hun forfatteren som har skrevet den, som heter Alice Oseman, hun skriver så utrolig fine sånn coming of age-bøker, som bare, om hvordan det er å være tenåring og bare bli voksen, som treffer deg rett i hjerterota. Det er også en bok. Yeah, surprise. Den heter Starless Sea av Morgenstern. Hun er så flink å skrive litt sånn gotiske kjærlighetsbøker. Den handler om at det finnes et bibliotek langt, langt under bakken, eller i en annen dimensjon. Og det må liksom være Guardian som tar vare på det. Og da følger vi hovedpersonen som har blitt utsatt for sånne trials, uten at han vet om det. Som det hele startet med i dør. Og om han åpner døra, eller om han ikke åpner døra. Og så fortsetter derifra. Bare for å teste han om han er verdig, I guess. For å passe på bøkene in The Starless Sea. Og det er en romanse der som er top-notch. So good. Det er ingen drama i forhold til romansen. Det er litt drama i boka. Ikke romansemessig. Og den er bare fin. Ja. Jeg har ingenting å anbefale. Alt jeg leser er trash. Alt. I live and breathe for that shit. Jeg håper å anbefale House on the Cerulean Sea, men den skal jeg anbefale neste. Så tenkte nei. Let's not. Men da kan jeg jo med en gang bare gå videre til nummer 6. Livet føles litt rart for øyeblikket. Har dere noe som vil få ting til å føles litt mer normalt? Og da kan jeg anbefale House in the Cerulean Sea av T.J. Klune. Som jeg har anbefalt eller snakket om tidligere, men den handler bare om en fyr som lever et kjedelig A4-liv, og så får han oppleve verden sånn som han alltid har hatt lyst til å gjøre det, men aldri følt at han kunne. Han var fanget i en stor corporation, og den har barn i seg, og man ser ting gjennom barns magiske øyne. Den har bare, og den har litt kjærlighet i seg. Og den bare, den varmer hjertet ditt, og så brekker den hjertet ditt i 1000 biter, og så varmer den hjertet ditt. Den er så fin. Bare les den for the ambience. Den er helt fantastisk. Det kanskje blitt ganske clear nå at jeg liker litt sånn dark stuff. Så, you know, selv om vi er deprimert på grunn av pandemien, så vil jeg allikevel anbefale en litt sånn deprimert manga. For å få ting i perspektiv. Jeg nevnte at jeg leser Haru's Curse nå. And here it is. Den manga om en jente som har en søster som fikk kreft, og søstra døde. Og hun, denne lille søstra da, var forlovet med en gutt. Så de skulle gifte seg. Det var et arranged marriage som de har i Japan.
Men det ble ikke noe av, så det ender opp med at han kommer bort til henne etter begravelsen til den eldste søstra og sier, skal vi gjøre dette? Og hun er sånn, ok, ja, men da vil jeg fære til alle plassene som du og søstra mi besøkte. Mm. For hun var så glad i søstra sin. Søstra var verden hennes. Og så endte hun opp med å dø, og på en måte lemna hun alene i et hus hvor hun kanskje ikke er så veldig velkommen. Eller, ikke velkommen, men hun er ikke liksom the main person i huset. Så det ender opp med at de begynner å date in secret, for det er litt rart at hun begynner å date lillesøstra sin forlovede, like etter hun døde. Og de bare de bygger et relationship, men hun blir på en måte hjemsøkt av søstra sitt igjen, liksom skyldfølelsen, liksom? Ja, skyldfølelsen kommer, og den viser så veldig det her med depresjon og mental liksom angst. Ja. Så ja, hvis du ikke har nok angst i livet nå, så burde du lese Harry's Curse. It's great. Get that perspective. Ja. I love it. Johanne, har du noe? Nå har vi allerede snakket litt om sånn Slice of Life-manga, som Wotakoi og Maisen i Koki og sånn, som er veldig, veldig koselig, som man burde lese for å egentlig bare komme tilbake til den vanlige verden. Men det første jeg tenkte på, som jeg tenkte kanskje ikke skulle anbefale, fordi nå har jeg snakket sykt mye om Romiko Takahashi, men jeg bare gjør det, jeg bare kjører på. Og det er kanskje en av hennes mest kjente serier, Ranma en halv, som handler om en gutt som blir giftet bort til en familie, så han og faren hans flytter inn hos den familien. Før han kom hit, så var han på treningsreise sammen med faren sin, ved de magiske kildene, eller et eller annet, jeg husker ikke helt hva den heter, men det er noe sånt nå. Og i alle disse kildene så har det falt dyr oppi tidligere, så hvis du faller oppi der, så blir du et dyr når du får kaldt vann på deg. I hans tilfelle så er det en dame, så når han får kaldt vann på seg, så blir han gjort om til en dame. Og når han får varmt vann på seg, så blir han en mann igjen. Han går på high school, da sammen med blant annet forloveden sin. High school? Og forloven. Dette er normalt i manga. Ja. Jeg snakker med en som ikke leser så veldig mye manga. Det handler egentlig bare om hva som skjer med han og forholdet deres og vennene deres og sånne ting. Faren hans forresten falt også i en kilde og blir en panda i kaldt vann. En veldig stor panda som ikke kan snakke, som bruker skilt faktisk. Han bruker skilt for å fortelle hva han vil si. Men den er veldig utrolig morsom. Den har en del sånn teit voksenhumor som veldig mye manga har, så det er en del sånn puppe-jokes og sånn. Men den er veldig enkel og grei og lett å ha med å gjøre. Det er en veldig grei sånn distraction. Ja. Jeg kom på at jeg har en serie jeg har lyst til å anbefale, som heter Wayward Children av Sean Maguire. Og det er alle bøkene er typ 200 sider, så de er ganske lettleste, under 200 sider. Og de tar for seg litt sånn magiske verdener som vi alle har hørt litt om. Det kan være liksom dødsrike, det kan være Candy Cane Land, det kan være ja, Wonderland, whatever. Og så handler det om hva som skjer med barn som drar til alle disse verdenene. Og så kommer de tilbake til vår verden, og så er de sånn, de er jo ikke, hva skal jeg si, normale når de kommer tilbake, da de trenger hjelp, de trenger å bli akklimatisert til den nye verden, eventuelt bare ha et nytt sted å bo, fordi foreldrene deres ikke klarer å ta vare på dem. Og da finnes det et barnehjem som foreldrene da sender barna sine til. Og så handler det om da, disse barna. Noen av bøkene, bøkene kan leses hver for seg, men jeg anbefaler å lese de i kronologisk rekkefølge. Men noen av bøkene handler om hva som skjer
i de verdenene, og noen handler om hva som skjer på barnehjemmet, og den er bare veldig fin, og den er nesten som man skulle sett den som et tv-show, fordi den er bare, den er kjempefin og veldig sånn, men også skummel å ta for seg ganske mange viktige temaer, som å være trans, angst, å være LGBTQ+, hele den pakka der, masse, depresjon, stort tema. og den er bare, den er veldig fin, men du blir liksom tatt vekk fra vår verden og tatt med til en annen. Og ja, veldig fin, rett og slett, serie. Og med det, alle sammen, så er første episode av Outland mellom hyllene ferdig. Trykk på abonner, og så finner du en ny episode annenhver mandag i der du hører på podcaster. Har du noen ønsker for anbefalinger, send oss en mail på nettbutikk@outland.no med emnet podcast. Vil du finne noen av bøkene vi har snakket om, men ikke gidder å høre hele episoden om igjen? Jeg skjønner det veldig godt, det er en lang episode. Så gå inn på bloggen til Outland. Der vil du finne et innlegg om dagens episode, hvor alle bøkene er nevnt. Vi høres! Ha det!